hjem til Norge igjen. Etter å ha kidnappet Taliban i Afghanistan i over en uke. Taliban krevde en halv million dollar i løsepenger for å slippe rettsstatsfri igjen. Men hverken UD eller Refsdals arbeidsgiver vil innrømme å ha betalt. Det er fremdeles uklart hva som førte til at Refsdal ble løslatt. Gi meg én god grunn, Paul, for at vi ikke skulle skjære strupen av deg. Hvis dere for eksempel får løspengene fra norske utenriksdepartementet, så er det jo veldig dumt om dere allerede har skåret av meg strupen, da. Takk for det. Klokke så gært forslag har kommet der, da, gutter. Absolutt, jeg liker det veldig, veldig, veldig godt. Takk for det. Skal vi bare slippe løs en mantro hund? Nå må du få den der nisseturbanen din litt opp fra øya, kompis. Hva sånn er det du egentlig mener nå? Vi kan ikke sitte her oppe i steiningsrøsa og vente på løspenger. De kutter av gurglappen. Altså, jeg heller litt imot å være enig med Mustafa, jeg. Men takk for det. Men greit, du skal få en sjanse til å overbevise. Hva har hun by på? Som Nathrin sa på bryllupsnatta. En liten intern vits der. Beklager det, men hva har du egentlig å by på? Ja, hvis dere slipper meg løs, så kan det hende dere få positiv oppmerksomhet i internasjonal presse. Takk for det. Nok en gang et ganske ålreit forslag der, gutter. Absolutt, jeg liker det veldig, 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 veldig godt. Takk for det. Wow. Når? Hva er det vi i Taliban begynte å bry oss om positiv oppmerksomhet i pressen? Det må ikke du være... Det er terrorfraksjonen her. Jeg var spesielt interessert, ass. Nå må ikke du være så kritisk, Hassan. Vi har ikke hastverk. Som Nathrin sa på bryllupsnatta. Mustafa, takk for responsen på den vitsen der. Takk for det. Men nå trenger du å trøkke til litt for å overbevise oss. Hva hvis jeg konverterer til islam, og så kan jeg gifte meg med Nathrin? Nei, men vær så snill, hold meg utenfor det her, da. Synd for deg, Nathrin. Du hadde én oppgave, og det var å ti still i et rom fullt av mannfolk. Men nei da, horeplapp da det går. Og nå gir jeg velsignelse til deg, Paul. Om å gifte deg med Nathrin. Men hva skjer med steining? Er ikke det noe option, eller? Det blir ikke noe steining. Du skal gifte deg med Paul og flytte til Bærum. Takk for det. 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 Takk for det.